Ja, vi kan ta drikke oss her. Åh, endelig! Wow! Her var det fint! Åh, kan du ta drikke oss med? Ja. Åh, kan du helle litt? Hva er det her? Ja. Ok, vi samles her. Ok, så vi står her nå. Og hvor er det vi skal telte? Her, ved utviklet. Beste kokelag å gå på tur med! Her er det vanlige! Ja, vi må videre. Nei, det er vi har gått så langt, og det er så langt igjen! Det blir her! Ikke dette klarer vi sammen! Ja! Kom igjen! Og der går vi! Og der går vi! Ja, merken. Selvfølgelig skal vi ta krysbanen, det er livsfarlig!